vi tåler en til. Ja, en liten søten som... Det var disse somrene som var så dårlige her i Nord-Norge. Jeg tenkte, hvordan klarer de å holde ut med den mørke tida? Og jeg var helt fortvilet på alle nordlendingens vegne. Det var liksom ene sommeren etter den andre med dårlig vær. Og så var det jeg kjenner som bor i Oslo, hadde vært oppe på besøk hos familien sin i Hammerfest, eller Kirkenes, det husker jeg ikke riktig. Og tante hennes hadde en liten datter. Og da ungen skulle ut og leke, det var omtrent på denne tida, like etter jul eller nytte. Så sa mamma, nå går jeg ut. Ha det, mamma, nå går jeg ut. Så sa mora, ja, nå går du ikke ut uten å ta på deg våttene. Du må ikke glemme å ta på deg våttene. Så så hun, ja, men mamma har jo tatt på meg våttene, så her. Så mora på våttene, og sa, det der, jo, sommervåttene.